Så tar vi imot Jorunn Øverland Nyhus. Plutselig ble den lysegule stripen mellom portierene borte, og det kom noen inn. En kom bort og klappet henne på hodet og kysset henne på pannen. Au de le bain. Det var noen som kledde av seg. Først dunket en støvel bløtt mot gulvteppet, og så om litt en til. Hun hørte et ur bli trukket opp, og så ble det hengt opp på veggen over sengen. Hun fikk et kyss på munnen, og hun bøyde hodet bakover for bedre å kjenne den fine lukten. Og så fikk hun et langt et på munnen. Et langt, og så flere deretter, og så enda flere. Hva var det? Hva var det? Hvor var hun? Hun følte en knugende vekt på brystet, så hun var nær ved å kveles. Det var noe som gjorde forferdelig vondt. Et skrik, det var hennes. Og edru og redd til døden forsto hun plutselig alt, og klorte og slo og krafset og skrek. «Hysj, hold kjeft!» sa han forpustet stemme rett inn i øret hennes. Det ble en lang kamp som for livet, og med to armer av jern holdt henne fast, og hun lukket øynene. Om en stund trengte et flakkende skinn inn under øyelokkene. En fyrstikk ble tent, og hun så Vinter stå foran det store vaskevannsfatet med et stearinlys ved siden av seg. Hodet med den sorte, kortklippe nakken var bøyd forover, og nedenfor den gulgrå jegerskjorten stakk de to stygge, lodne, hjulbeinte bein fram. Gud, hvor hun hatet ham. For det første, høyst ærverdige herrer og damer, jeg ville ikke være slibrig. Jeg ville ikke ha dette, at når de leste nedover her om hvordan hun går inn i soverommet og vender seg i døra og sier «Ja, men jeg tar ikke av meg klærne». Jeg ville ikke at de så skulle bli sittende der og fantasere over hvor lidderlig den kunne bli, den scene der inne, bak de nedslupne portierene, i det rødlige skjær av måneskinnlampen. Jeg ville ikke det. De skulle være så god og følge med videre. Og derfor så slo jeg portierene helt til side og bare lot dem se. Ordene har jeg, som dere sikkert har catchet allerede, lånt av Christian Krohg, forfatteren som i 1886 skapte furore med fortellingen om den fattige sypiken Albertine, som søker lyset og søker en bedre tilværelse, men som ender opp brent og merket som prostituert i Vika. Teksten er også fra Krogs forsvarstale i Høyesterett, der han begrunner hvorfor han mener at skildringen av voldtekten av Albertine ikke er en krenkelse av sedelighet og bluferdighet. Bildene er heller ikke mine egne, i tilfelle dere lurte på det. Det er en bildeserie tatt av den prisbelønte danske fotografen Marie Hall. I denne her bildeserien så møter vi Bonnie, en dansk kvinne. Hun er 39 år gammel og har jobbet som prostituert siden hun som 18-åring ble tatt med på bordell med sin bror. Så nå har hun jobbet som prostituert hjemmefra i sin egen bolig i Danmark. Og der bor hun også sammen med tre barn. Og som Christian Krohg, i all beskjedenhet, så velger jeg altså å trekke gardinene helt til side og la elevene se dette. Og se lenge. Elevene mine fikk en skriveoppgave da dette bildet ble stående på tavla i klasserommet ganske lenge. De gikk fram og studerte, og de kikket på detaljene, og de brukte lang tid på å absorbere dette bildet. De skrev kreative tekster der de skulle skrive ut fra dette bildet her. Og det er interessant å merke at nesten ingen lot synsvinkelen ligge hos mannen her. Av 30 elever var det en som skrev med utgangspunkt i hvordan mannen på dette bildet her tenkte og følte. Vi hadde lange samtaler der i klassen der de skulle dele sine tanker om skjebnen til Bonnie. Hva er det som har gjort at hun har kommet der hun er? Er det fri vilje? Er det liksom noe i miljøet? Hva er det som gjør at hun har endt opp i det livet der hun er? Og i tillegg etter hvert
Så begynte eleven å bli nysgjerrig da. De sa, men den teksten du leste, er den Albertine? Nei, er den Bonnie sin tekst også? Nei, det er en tekst om Albertine, sier jeg. Ja, hvem Albertine? Nei, det er en karakter. Og så stilte de masse spørsmål, både om skjebnen til Albertine. Ja, men hvorfor gikk det med henne sånn som de gjorde da? Hva var her fra 1800-tallet? Men hva skjedde med henne videre? Og plutselig så hadde vi en lang samtale om Albertine og Bonnies skjebner. Vi så på bildet av Albertine på politilegens venteværelse, og så analysert med både bildet og tekstutdraget, og jeg bare droppet naturalismen gaboom i bordet, og de fanget opp disse tingene her. Etterpå ble de da sendt tilbake igjen til det samme bildet, og bedt om å skildre scenen på nytt som en naturalistisk forfatter. Og da kom plutselig mye skildringen av håret til denne mannen på ryggen, dopapiret ved siden av, den her varmepumpa øverst i bildet, og drømmen som ligger når bildet er litt kuttet. Men det bildet over senga er et bilde av Bonnie i 20-årene. Hva var det hun drømte om? Hva var det hun lengte etter? Hvorfor lar jeg elevene mine jobbe så mye med disse bildene? Jo, det er fordi at jeg mener at i norskfaget så må elevene føle noe. De må bli engasjert, de må bli provosert, de må bli indignert, de må bli rørt, de må bli begrepet. Kanskje til og med bittelitt krenka. Jeg vil gjøre det overtydelig for dem at skjebner som vi leser om i over 100 år gamle romaner ikke er noe fjernt, men noe som de kan finne i dag. Og det må de se og føle. Men opps, all denne kreative skrivingen jeg holder på med, er det kanskje ikke helt i tråd med de her nyskrevne kjernelementene på videregående skole. For her ser vi jo at på videregående så skal elevene øve på akademisk skriving. Kreativ skriving er mer plassert på ungdomsskoletrinnet. Men er ikke selve essensen i all akademisk skriving nysgjerrighet? Et ønske om å forstå verden, forstå samfunnet, prøve ut ulike forklaringer, bruke kritisk og kreativ tenkning for å komme frem til det? Jo, kanskje det er det. Og da er det en idé å starte nettopp med følelsene og nysgjerrigheten. Å forstå noe du kanskje i utgangspunktet ikke forstår. Hvorfor så selger kvinner kroppen sin? Hvem kjøper andres kropper? Hva er greia liksom? Dette opplegget og den innfallsvinkelen som jeg har hatt i norskfag er også beslektet med et annet opplegg jeg har gjennomført i samfunnsfag, som også kan med fordels flettes sammen, eller eventuelt faktisk føre til et tverrfaglig samarbeid, ikke bare emnene som er tverrfaglige, men det kan også være et tverrfaglig samarbeid. Dette opplegget her heter SOLKT, og det tar for seg tre grupper, eller tre yrkesgrupper, som er særlig sårbare for menneskehandel. Nemlig tekstilindustrien, med de billige klærne som ungdommene kjøper. Byggebransjen, som mange har kjennskap til gjennom svart arbeid, opppussing av baderom og alt mulig i sine egne hjem. Og sexindustrien, som de forhåpentligvis ikke har så mye kunnskap til og kjennskap til. Men med økt og lettere tilgang på porno på mobiler og internett og så videre, så er nok dette også en verden som ikke er så fjern for elevene våre den heller. Og at menneskehandel er et økende problem i vår verden er et faktum. Kripos er allerede i gang med å lage omfattende undervisningsopplegg nettopp for å endre holdninger hos ungdommen, framtidens kunder i denne her menneskehandelen. Jeg tok utgangspunkt i denne her fantastiske siden som er dansk. Den heter Senter mot menneskehandel, og den har veldig mange. Det er en undervisningsside som presenterer statistikk og informasjon knyttet til dette her økende problemet med menneskehandelen. Og de har mange grafiske fremstillinger som vil gjøre det lett for elevene å se hovedutfordringer. Så det er ganske tunge artikler brutt ned i ganske visuell og god statistikk. Da jeg gjennomførte dette opplegget i samfunnsfag, så hadde jeg et opplegg for hver av disse her tre industriene. Og jeg følte vel kanskje at jeg nådde et litt sånn et kanskje et lavmål i min lærergjerning, da en kollega tok meg i å stå på gruppa og rope inn i klasserommet, «Seks grupper! Kom inn på grupperommet nå! Jeg skal vurdere dere!» De var litt sent ute. Og i evalueringen jeg fikk tilbake fra klassen min, så sto det også at seks grupper var litt stor.
Men bortsett fra det så var det et godt opplegg. Målet med dette her solgt opplegget var nemlig at den kreative skrivingen som vi da kjenner igjen fra norskfaget, og la elevene leve seg inn i problemstillingen de blir bedt om utforskende, det jo ingen revolusjonerende ny idé. Men det en metode som gjør at elevene får tydeligere eierskap til de problemstillingene de skal gå inn i. For det jo det de skal jobbe med i skolen, og få de til å sette seg inn i andre skjebner og ståsted for å kunne forstå hvor kompleks verden er. Elevene fikk jo da ble delt inn i fire grupper, faktisk ikke tre sånn som her. De tre aktørene i menneskehandelen som da er bakmennene, offrene og kundene, til jeg la meg på nivå med myndigheter, hva myndigheter gjør for å begrense menneskehandel, hva de gjør for å hjelpe offre og for å hindre bakmenn i å fortsette denne handelen. Den kan jo veldig kort, fort også overføres til Albertines skjebne. Elevene fikk da altså i oppgaven å være en av disse tre aktørene, og de skulle lage sine egne fiktive karakterer. Her har vi da altså en bakmann, og han, ja, og eleven, de har kjørt på, som dere ser her, bakkvinnen som heter Tatjana Kuk. Det er altså elevene som da dikter hvem disse her bakmennene kan være. Hva er skjebnen? Hvor kommer de fra? Hva er push-faktorene? Hva er pull-faktorene? Og så videre. Hvorfor går de til dette her steget her og faktisk går inn i menneskehandelen? Her er offeret faktisk en mann, Thomas, fra Kongo. Og vi har kunden, Rolf Arne Olsen. Og myndighetene vi hadde om EU og dette her med Schengen og så videre og alt mulig sånne ting. Så her er det også en representant fra EU som da er representanten for myndighetene. Det de gjorde var at de dikta og skrev og måtte prøve å liksom forstå skjebnene til disse menneskene. Og i tillegg så hadde samlet dette til et hefte som hele seksgrupper da fikk. Med en sånn en under der de da kunne skrive spørsmål de ønsker å stille til de ulike karakterene. Hvilket spørsmål ville offeret faktisk stille til myndighetene? Hvilke spørsmål ville hun stille til bakmannen? Og vi fikk noen heftige diskusjoner mellom bakmenn og myndigheter, for eksempel. Veldig interessante. For etter at de da hadde forberedt seg og satt seg inn i de andres skjebner, så hadde vi en sånn slags sokratisk sirkel, det som var vurderingssituasjonen, der da seks grupper satt i midten eller innerst, hadde diskusjonen sin i rolle som de ulike karakterene, og så satt tekstilgrupper utenfor og hørte på, og så bytte de etterpå, så at de fikk høre på hverandres diskusjoner. Etter at de hadde jobbet med dette her en stund, så måtte de frigjøre seg litt fra den fiktive historien og vise at de kunne også se og behandle problemstillingene på en mer tradisjonell, fagtradisjonell måte. Og da fikk de skriveoppgaver. Og som dere ser her, ganske ordinære oppgaver. Men det har vært, i hvert fall på de to siste, oppgaver som har reelle mottakere. Målet var at de skulle lage en opplysningskampanje der de skulle liksom nå fram til relevante målgrupper, eller de skulle skrive et intervju med en organisasjon som drev med å forebygge menneskehandel, som de også da skulle sende til noen. De fleste av mine elever valgte en kronikk, et leserinnlegg. Ingen turte å sende det inn til noen i denne runden, men neste runde der vi jobbet med et annet emne, da sendte de det til Fritt Ords prosjektkonkurranse, altså til en reell mottaker. De måtte øve seg litt på dette her med å ytre seg faktisk til reelle mottakere. Men de fikk litt mer mot, og heiv seg over det i neste runde. Så, Albertine da. Albertines skjebne, sånn som Christian Krohg malte og dikta den fram, den førte jo faktisk til endringer i prostitusjonslovene i Kristiania. En oppdikta jente førte til endringer i lovene. Empati, fiksjon og et litterært mål om å sette problemer under debatt førte til handling, til et politisk engasjement. Og et mål med å delta i tverrfaglig arbeid eller de tverrfaglige emnene bør jo være kanskje at elevene kan se på seg selv som en del av noe større. Og at de kanskje går fra passive mottakere til handlende objekter. Og da må de kanskje prøve å produsere tekster som er ment til offentligheten. Våge å mene noe. Og et brudd med den mer eksamensrett
målrettet og prestasjonsfremmende undervisningen som jeg, i hvert fall jeg som norsklærer, lett lener meg mot skriving for å næle eksamen, sant vel? Å mestre fagets koder er av og til nesten viktigere, synes jeg, at vi legger mer vekt på i faget, enn faktisk å legge til rette for skriving og opplegg som gjør at de mer vokser som mennesker og medborgere. Det er store ord, men skittla går. For er det ikke det vi ønsker å få til med disse her ungdommene som er så heldige å få låne litt av og til? Men tilbake til Albertine. Har vi mistet oss syne i vår vei, omvei til Danmark? Til Bonnie og til statistikken og menneskehandelen og Kripos og bakmennene? Kanskje har vi det? Men kanskje kommer vi også til å klare å vekke et engasjement og en bevissthet om at noen problemstillinger er evige, og at de finnes i ulike former. For selv om det er kjempestore forskjeller på handlingsrommet og samfunnet Albertine og Bonnie og offer for menneskehandlere har, så er det kanskje noen fellestrekk, og det er hvor lett er det faktisk å eie sin egen kropp og sin egen seksualitet. Både eldre og nyere litteratur bugner jo av tekster som tematiserer nettopp dette her. Fra Collett til Sandeloy, fra skam til skam. I dag har vi jo de skamløse jentene som stadig utfordrer oss å ta et oppgjør med for eksempel den sosiale kontrollen som særlig jenter blir utsatt for. Og vi har tegneserieskribenter som Ida Neverdal, som i foreningen Les sin reintekst-antologi og har et fantastisk novelletegneserie, som jeg faktisk tenkte jeg skal se om jeg klarer å vise her. Anbefaler de sidene her for å få gode tekster en kan bruke i klasserommet. Her ser dere at alt ligger, så jeg kan bruke det. I'm a girl, it's fantastic. Og en skildring av denne jenta og hennes forhold til egen kropp. Dere ser Ida Neverdals utdrag fra I'm a girl, it's fantastic, der hun skildrer sin egen, det hun omtaler som jenteopplevelse, sin opplevelse av å være jente. Hun er veldig opptatt av at det finnes mange jenteopplevelser, men hun eier ikke den ene måten å oppleve seg som en jente. Og her ser dere hvordan angsten hennes er skildret i form av dette dyret som kommer, så er det nesten kryp ut av kroppen henne, ser dere hvordan lårene vokser. Hun skraper seg på badet, og angsten i senga som kommer og sluker etter hvert. Disse tekstene her kan jo kobles til stort sett det meste vi holder på med i norskfaget, kan det ikke det? Sammenlign dette her med angsten til Munch, liksom. Se den her utrolig visuelle og gode framstillingen av hvordan det oppleves å ikke være hjemme i sin egen kropp. Nydelig tegneserie. Så jeg ville bare anbefale den. Men denne her novellesamlingen her, den handler om hvordan det er å leve i en jentekropp i 2018. Og i mange av fortellingene så ser vi jo jenter som sliter med angst, og med til tider et svært anstrengt forhold til sin egen kropp. En smerte og et sinne som karakterene vender inn mot seg selv. Og da mener jeg at vi som lærere har et ansvar å vise ungdommene at kropp ikke bare er en kilde til personlig glede, frustrasjon, traume og tragedie. Den er også del av et strukturelt spill. Det er kommersielle krefter som tjener masse penger på at vi ikke er fornøyd med vårt eget utseende. Vi har MeToo-kampanjen som viser at kjønn og sex og makt er uløselig knyttet til hverandre. Og en bevisstgjøring av at det personlige er politisk, ikke bare eksamensrelevant. Den litterære programerklæringen om å sette problemer under debatt kan være utgangspunkt for mangt et tverrfaglig emne og opplegg. Men hvis vi ser at mange av disse problemene da ikke bare er personlige, men strukturelle problemer, så vil jeg også trekke fram boka Generasjon prestasjon av Ole Jakob Madsen. Er det mange av dere som har hørt om den? Ja. Det er en utrolig interessant bok der han nettopp problematiserer denne merkelappen ungdommen har fått med at de er generasjon prestasjon. For er det egentlig så, står det egentlig så ille til med disse ungdommene som man kan få inntrykk av gjennom media og så videre.
Modernitetens frihet fra blant annet religion og politikk som de store fortellingene har jo ført til et vakuum, et tomrom, sant? Der jeg vet å gå fra de store fortellingene til de små fortellingene og så videre. For hvordan skal vi nå forstå livene våre? Hva er meningen med det hele? Den eksistensielle angsten som så mye av kunsten og litteraturen er tuftet på, har i vår tid blitt erstattet av panikkangst. Når livet og universiteten er universet, så dødens store mysterier blir for mye, ja, da er det ikke liksom liv i seg selv er noe galt med, det er deg det er noe galt med. Det er du som ikke fikser det. Det er du som får en følelse av at du svikter, ikke at det er en genuin menneskelig erkjennelse at livet er faktisk ganske vanskelig. Så sykeliggjør vi det menneskelige. Ja, en påstand i generasjon prestasjon er at vi nettopp gjør det. Og de her førmoderne religiøse forklaringsmodellene og moralen som ofte ble prediket nå, mener han, er erstattet av psykologiens språk og forståelseshorisont. Det er ikke Guds vilje, det er ikke det politiske systemet som kan forklare hvorfor du har det. Nei, det er du som ikke takler eller mestrer livet. Og når du ikke har en Gud å forbanne, ja, men da forbanner du deg selv. Livsmestring og folkehelse er jo da et av de tre tverrfaglige emnene. Og det er vel det emnet som vi kan tenke oss er mest opplagt og nærest knyttet norskfaget, sånn som vi egentlig tradisjonelt kanskje kjenner det. Og her ser vi jo hva det står om livsmestring og folkehelse som er tverrfaglige emne. Og her kan vi kanskje gjenkjenne noe av det som problematiseres, for eksempel i generasjon prestasjons. Fokuset på psykologiens selvhjelpsspråk. Elevene skal lære å håndtere medgang og motgang, personlige og praktiske utfordringer, hvordan eleven har det. Men der står også at det dreier seg om å... nå mister jeg sitatet her. At vi skal løfte dem fra å se bare jeget, men å koble dem til vi-et. Hvordan livsmestring er knyttet til folkehelse, altså flertallet her. I denne artiklen her av Gry Cecilie Rustad, som jeg bruker i retorisk analyse i mitt klasserom nå, hun er en medieforsker i Universitetet i Oslo, hun skrev denne kronikken i Morgenbladet i november, der hun kritiserer og etterlyser at det skal lages fjernsynsfiksjon som inspirerer til opprør blant ungdommen. Hun viser blant annet hvordan de populære seriene Skam og Lovleg og 17 og Blank, alle er gode på identitetspolitikk og mangfold, og de viser hvordan karakterene klarer å komme ut av sin ensomhet og skam gjennom gode, jevnaldrende venner. Men er hyllesten til det gode vennskapet og de gode samtalene de har, er det bare brannslukking? Behandler de egentlige symptomene, eller behandler de kun symptomene, og ikke de underliggende påstandene og årsakene til at ungdommene har det sånn som de har. Hennes påstand, lik generasjon prestasjon, er at ungdommer er for navlebeskuende. De yter ikke motstand, de reagerer ikke på at verden koker. Jeg var dessverre ikke på foredrag om SIDA, men jeg skjønte at dere også har hatt et foredrag om nettopp hva ungdom skriver om når de skal ytre seg, og det er ofte de personlige fortellingene om sitt eget og sin hverdag. Men hvordan skal en da klare å få de ut ifra det, og faktisk yte litt motstand mot de strukturelle kreftene som er årsaken til at de har det som de har det? Som hun Gry skriver i artiklen sin, hvordan kroppen ser ut spiller liten rolle når klimaapokalypsen slår inn. Denne artiklen her er god til retorisk analyse og til å få elevene til å skrive et motsvar. Få de til å ytre seg, bli provosert av den påstanden hun kommer med. Etter en liten digresjon i den generasjon prestasjon, så får vi voksne også passe på å skrive, der han blant annet sier at vi voksne svikter totalt ungdommen med å alltid legge til rette for at det skal på barnas premisser ting skal foregå. Til slutt så ender vi opp som mennesker som bare er litt høyere enn barna våre og litt bedre kontroll på tårer og snør. Jeg synes det var en veldig fin skildring av oss voksne.
Men hvordan får de til å faktisk forandre verden, folkens? Det jo det som så sykt vanskelig. Og bærekraftig utvikling jo da et av de tverrfaglige emnene. Her vil jeg virkelig anbefale denne boka her, som heter Fantastisk litteratur for barn og unge, utgitt av Fagbokforlaget og en del av LNU sin skriftserie. Her det et kapittel skrevet av Jonas Bakken, der han analyserer boka Mellom verdener av Marit Anne Sara, en samisk ungdomsroman, der barna, et søskenpar, havner i en underjordisk verden, der alt som har et menneskelig trykk på jorda, blitt omgjort til en svart, ødeleggende tåke. En tekst full av symbolikk, og en god tekst. Og Bakken skriver om at dette skiftet til å skulle også undervise i bærekraftig utvikling innebærer et stort didaktisk skille for oss norsklærere. For vi har vært veldig tekstsentrerte, sant vel? Vi opptatt av selve teksten, mens han mener at noe av det som viktig når vi skal over til å undervise i bærekraftig utvikling det fokuset på eleven, en mer elevsentrert praksis. Fordi at elevene skal kunne endre sin handlemåte, rett og slett. Og at litteraturen skal vise dem veier til dette her. Og det skal også problematisere hva klimaendringer kan føre til. Og da har vi en utfordring i norsken at de fleste klimaromanene de jo veldig dystopiske. Det ikke mye hurra med rundt og gøy der. Og det jo en av de store problemene til miljøbevegelsen. Det gir oss jo ikke noe håp. Alt jo bare så utrolig dystert. Og da kan det være en idé med elevene å få dem til å skrive en positiv. Gå ifra dystopien til å skrive en historie med håp som gjør oss inspirert til å handle. For det mitt mål, vi må gi de håp. Den danske forfatteren Carsten Jensen skriver i boka Mot stjernene, som i disse dager kom ut på forlaget Press, om dagen da datteren hans ble et samfunnsmenneske. Eller det han kaller Lauras fødselsøyeblikk som sosialt vesen. Laura, hun spiser lunsjen sin i barnehagen. Hun kikker opp fra sin egen tallerken, og så spør hun et av de andre barna, hvordan smaker maten i munnen din? Hvordan smaker maten i munnen din? Ifølge Jensen så burde dette her stå inngravert over enhver skoledør i landet. En stadig påminnelse om at det å utforske hvordan noe oppleves og føles og smakes av de andre er like viktig som hvordan det smaker i munnen din. Og da tar vi et litt elegant hopp over til å vurdere og utforske hvordan ord smaker og lyder i en annens munn som en vei inn til et samfunn med større forståelse, respekt og nysgjerrighet overfor dem som lever, som dem man lever sammen med. Så det siste perspektivet eller opplegget eller ideen jeg har til et tverrfaglig prosjekt eller et tverrfaglig emne i norskfaget knyttet til språk og demokrati. Demokrati for kjempere og bevegelser, det lærer jo elevene om i historiefag og i samfunnsfag og mange andre fag også. De lærer om suffragettbevegelsen og borgerrettsforkjempere og så videre. Men de lærer lite om denne bevegelsen. Det noen som gjenkjenner denne her? Dette her et bilde av Ivar Aasen sine sko. Sko som vittne om det slitet og den lange reisen han har bak seg. Ivar Aasen, eller Ivar Aasom, som jeg pleier å kalle han, kan jo faktisk sies å være en av de største demokratiforkjemperne i Norge på 1800-tallet. Et tydelig og håndfast bevis på at hardt og målrettet arbeid faktisk kan løfte fram grupper og gi dem et språk til å delta i offentligheten og demokratiet. Demokrati hardt kroppsarbeid, faktisk. Jeg pleier å bruke Zimbabwe som introduksjon til norsk språkhistorie. En helt
opplagt kombinasjon. Jeg forteller selvfølgelig ikke til elevene mine at vi skal starte på norsk språkhistorie. Jeg selger det heller mer inn som en liten pause i norsk undervisning, og at vi skal forbryne oss på noe annet og ikke være så navlebeskuende og så bla bla bla. Og opplegget finnes faktisk i en nedstrippet versjon på NDLA. Jeg leser opp en introtekst til elevene mine, der både de geografiske og de sosiale forholdene i Zimbabwe kort blir gjort rede for. Zimbabwe er jo en tidligere britisk koloni, og både det politiske systemet og utdanningsinstitusjonene er en arv fra koloniherrene. Vi er da altså i Zimbabwe i 1980. De er frigjort fra britisk herredømme og skal nå gå i gang med å sette sitt preg på landet og lover og skoler og institusjoner som en fri nasjon. Og alle dere norsklærere har jo selvfølgelig catchet referansen med en gang og overføringsverdien til det norske i 1814. Zimbabwe er da et land med 11,5 millioner innbyggere. 2 millioner av de bor i hovedstaden. Det kan også sammenlignes. 1% av innbyggerne er hvite av britisk opphav, ellers består landet av 2 store etniske grupper. Shona, som utgjør 82% av landet, av folkemennene, og Nebele, som utgjør de siste 14% av innbyggerne. Ingen av disse har engelsk som talemål. De snakker et afrikansk talemål. Og i tillegg er det også mange minoriteter i landet. Dette presenterer jeg for elevene, og så gir jeg dem en konkurranse om at nå må Zimbabwe klare å ordne alle disse her institusjonene selv. Hvilket språk skal det foregå på? Og da høster de opp, legger de fram argumenter for det ene og det andre. De kan da velge å beholde engelsk som skriftspråk. De kan lage et basert på talemålet til Shona eller til Nebele, eller de kan samle det og blande det og så videre. Og de holder flammende appeller etterpå. Meget flammende appeller. Og med stemme til slutt. Etterpå så henter vi alle argumentene de har brukt, og så står hvilket språk skal det foregå på. Og da høster de opp, legger de fram argumenter for det ene og det andre. De kan da velge å beholde engelsk som skriftspråk. De kan lage et basert på talemålet til Shona eller til Nebe mellom disse her knaggene da. Og det som er veldig gøy er at etter den økta så kan alle disse her argumentene direkte overføres til språksituasjonen på Norge på 1800-tallet. Rett over til Ivar Aasom sine argumenter, og også Knud de Dud Knudson sine argumenter. De får de overført. Og denne avstanden til norsk språkhistorie gjør at elevene faktisk klarer å se verdien i det, enn at de blander inn spy norsk, hvorfor skal man skrive nynorsk, hvorfor skal man det, hvorfor skal man det. Det er ikke hovedmålet her. Og nå som språkhistorien skal ned på ungdomsskolen også, så vil jeg påstå at den avstanden her gjør at det er en god avstand for elevene å diskutere hva som skjedde på 1800-tallet. For sjelden har jeg så stor glede som lærer enn å si at dette her opplegget her, det er faktisk based on a true story. Fordi at på midten av 1990-tallet så arbeidet det nemlig flere forskere på Universitetet i Oslo som kom fra Universitetet i Harare. Disse her zimbabwiske språkforskerne ønsker nemlig å vite mer om hvordan Ivar Aasen gikk fram da han lagde landsmålet, lagde nynorsken. For det de ønsket var jo nettopp et skriftspråk tuftet på afrikansk talemål, ikke engelsk, for at de skulle få både den nasjonale følelsen av å ha sitt eget språk, det pedagogiske med at flere da faktisk kom til å klare å lære å lese og skrive, for at flere kunne få utdannelse og utjevne sosiale forskjeller, og kunne delta i den demokratiske prosessen der. For, ja, vi vet jo at den norske språkhistorien er jo, ja, den er jo litt verdiladd, og da kan denne avstanden her være fin. Men Ivar Aasen og Zimbabwe og angstfulle jenter og menneskehandel og bånd i Albertine og hele pakka,
Det var norsk fag og tverrfaglighet, tverrfaglige emner vi skulle snakke om, og har jeg gjort det? Ja, kanskje. Beklager og måtte skuffe deg hvis du kom hit for å få ferdige powerpointer med vurderingskriterier. Men jeg håper likevel at min drodling rundt opplegg som allerede gjennomført i klasserommet, viser at veien inn i de her nye tverrfaglige emnene kanskje ikke så innmari stor. Det store skillet å gå mer ifra den tekstsentrerte didaktikken til den mer elevsentrerte didaktikken. Og faktisk få de til å gønne på og gjøre noen ting. Og for å kunne gjøre det, for å kunne endre handlingsmønstre, det være seg til miljø, men også til kjønn og kropp og språk og så videre, så mener jeg at vi må starte med å la de få lov til å føle det. Deretter få kunnskap, så reflektere rundt utfordringer, og så drøfte løsninger. Ikke bare skremme med dystre dystopier, eller gjøre de trist og tenke at ja, men det så synd på deg som ung. Det synd på menneskene, men det må vi klare å leve med. Sånn smaker fagfornyelsen og de tverrfaglige emnene i min munn. Så hvordan smaker de i din? Takk for meg. Thank you.